Hei, Nina her, Feng Shui-ekspert og grunnleggerne av online-kursene Hage Feng Shui, Feng Shui Living, kinesisk astrologi og ryddig hjem. Vet du hva? Drømmer du om å ha en hage som du bare kjenner at du kan lande når du kommer til? Akkurat som den hemmelige hagen som i hvert fall en av mine yndlingsfilmer, et sted hvor du bare kan gå og kjenne at du finner ro, en sanselig hage. Da vil jeg foreslå at du blir med meg på Hage Feng Shui-kurset mitt, som kommer snart nå. Og det er virkelig med å gi deg inspirasjon til å skape det drømmeuterommet vi har. Her sitter jeg i Østen, men den østlige kunnskapen om haver, den kan vi ta hjem til Norge og bruke når det er sommer i Norge. Og sommeren i Norge er jo bare helt fantastisk. Gå inn og sjekk ut www.hagefengshui.no, så skal du se at du kanskje kan også være med oss på din drømmehage.